Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars! Yay! I dag så tenkte jeg å snakke litt om media sitt syn på gaming. Fordi at jeg synes at det er veldig, veldig rart, kan man vel si. Det virker litt sånn at hver gang det er noe fælt som skjer i verden, så er det gaming som får skylda for det. Eller veldig ofte i alle fall. Hva om det er en skoleskyting, eller skyting, eller et eller annet i den duren, så dreier de frem hvis den som utført det der har spilt, og brukte det som at «Åh, han spilte voldelige spill!» Og nei, siden han begynte å spille voldelige spill, så gikk det bare nedover for han, og videre og videre, og ja, da burde artikler som mer eller mindre sier at ja, folk som spiller voldelige spill blir mordere mer eller mindre. Og det vet vi jo alle sammen at det egentlig ikke stemmer. Men det virker som at det er en sånn enkel ting å skylde på, i stedet for å liksom begynne å skjønne at personen kanskje er syk i hodet, kanskje det er mennesker rundt dem som har påvirket dem, eller at de har snakket med folk over nett som kanskje har påvirket dem, kanskje foreldrene deres, eller... Altså, man blir ikke mordere av å spille voldelige spill. Det er litt sånn som når Utøya skjedde, for eksempel, så var det veldig mye snakk både på TV og radio senere, et par dager senere, at han som gjorde det der, han spilte vest krigsspill. Oi, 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 og det gjorde at han kunne trene på å drepe. Og det er liksom sånn her, nei, altså du, å drepe noen i et spill, å drepe noen i det virkelige livet, er to helt forskjellige ting. Spillet er ikke så realistisk at du vet hvordan det er å drepe noen, for det er jo fremdeles ikke en ekte person du dreper i et spill, uansett hvor grafisk det kan være. Og jeg tror heller ikke at, i alle fall ikke noe spillet jeg har prøvd, er såpass grafisk at du vet hvordan det ser ut når et menneske dør. Sånn 100%. Det, ja, nei. Og jeg husker... Når Utøya skjedde, da jobbet jeg på en ferge som vasker, så jeg hørte mye på radio, fordi at det var... Radioen var overalt på ferget. Og jeg husker jeg sto og vasket en heis, og så var det noen som drev og snakket på radioprogrammet om at det var en eller annen kjede som drev og snakket om at de skulle nekte å spille, nei, å selge spill, som var 18-årsgrenser på, at de ikke ville ha dem i hyllen sine. De kunne selge dem over nett, men ikke liksom fysiske kopier i hylla, fordi at det kunne frist unger til å kjøpe dem. Og da er det sånn her, ja, men det er jo aldersgrense der. For en eller annen grunn, tenkte jeg å si. For det er en grunn til at det er aldersgrense, og man lar ikke unger kjøpe spill med 18-årsgrense. Og hvis foreldrene kjøper det til dem, så er det ikke spillet sitt ansvar, eller dem som har laget spillet sitt ansvar. Da er det faktisk foreldrene sine ansvar. Og, igjen, jeg tviler veldig sterkt på at noen blir mordere av å spille. Det er liksom... Nei. Jeg tenker, jeg kan spille ganske voldelige spill til de der, men jeg dreper ikke flue engang. Sånn faktisk, jeg dreper ikke flue. Jeg fanger dem, enten i hendene mine, eller i en plastikkpose, og slipper dem ut. Og selvfølgelig, alle er ikke som meg. De fleste dreper faktisk flue. Men vi blir ikke mordere av å spille voldelige spill. Og det samme, det er sikkert noen som ser på for eksempel Game of Thrones, og så sier de at, åh, men det TV-serien der det gjør at folk synes det er greit å drepe andre. Og blir sånn her, nei, nei, det er et skille mellom fiksjon og det virkelige livet.
Og de aller, aller fleste, hvis de ikke veldig, veldig syke, klar å skille mellom en serie, eller en film, eller et spill, eller en tegneserie, hva som helst, og det virkelige liv. Det en stor forskjell på å drepe noen i en serie, eller drepe noen i en spill, og drepe noen i det virkelige liv. Ja, jeg vet ikke, det frustrerer meg veldig. Og nå var det nettopp en skyting. Og selvfølgelig så finnes det, har det kommet flere artikler om at han som scout, det folkene, han spilte spill. Og da blir det sånn at, ja, det var jo ikke derfor han scout dem. Det var jo for at han var en jævla rasist. Liksom, ja, nei. Kanskje ikke en så veldig happy video i dag, men jeg vet ikke, jeg har ikke snakket om det der tidligere, og jeg ville bare få det ut. For at jeg så det på Twitter, og jeg har sett det på Facebook, og alt sånt der. Og det er så frustrerende. Fordi at det gir gamere et veldig dårlig rykte. Og jeg har ikke lyst til å ha et dårlig rykte, bare for at jeg liker å spille. Og for at jeg liker å se Game of Thrones, liksom. Det, nei, jeg tror ikke jeg blir å drepe noen, for å si det sånn, i den nærmeste fremtiden. Fordi at jeg spiller spill, for å si det sånn. Ikke på grunn av andre grunner heller. Det må sies. Jeg har ingen planer om å drepe noen. Men ja, jeg vet ikke, fortell meg hva dere synes om det her, og takk for at dere så på. Husk å sjekke ut de andre vloggmars-videoene, ikke bare mine, men de andre sine også. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!